Det var mitt parkert utenfor vognhallen. Kanskje det blir en innsats. Ser den også stille ut. Her i hvert fall 502s skjebne. Men 501 stadig er klar til dagen. Barna har gått opp. Selv etter en kollisjon med 605 for et år siden. Denne modellen her fra 1940 tror jeg synger på siste verset. Kun som ekstravogn i rushtida. Her er 427, kommer sammen 424. Vi er på Hovedrette, ja. Her ser vi jo gamle kjente. Ekspressruter har det blitt på også Østeråsbanen. Denne vognen her går nå direkte til Majorstua. Reklame. Det blir vanlig på alle vogner. Det kan jo bli nok så mye mennesker i det. Vi har fått flyttet opp til Huseby stasjon. Ikke helt god i drag i denne.
altså på Majorstua igjen. Det er gamle kjenninger. I kombinasjonen med 3, 8 og 3, 7. Det kommer så spesielt i snøen. Den her er i hvert fall en gammel kjenning. Thank you.
slow setting. Hotel Plaza, Cusco Plaza.
geldi. Cemilerin yeri öyle. Sorma abi ya falan kalmadı ki emeğin. Şimdi değer var mı? Sorma abi ya. Sorma. Siz sen söyle Phuket'in kaç yakın? Ett bästvagn för dyr. Nymalt 393. Avlös vagnhall. Lördag morgon. Utkörning. Devamlı. Bir gitti, 70, 80.